Hei. Det er ikke så veldig ofte jeg ser på TV, men her forleden dag så skrudde jeg altså på det programmet på NRK som heter Debatten. Og der var altså et bredt spekter av de folkevalgte politikerne var da kalt inn på teppet til å diskutere situasjonen i Ukraina, og spesielt Norges forhold til det. Og i hvilken grad Norge skulle da fortsette å sende våpen til Ukraina. Og det ble jo da varmt opp med en eller annen sånn forsvarsfyr med masse gullstriper og greier og greier, som på en måte var kjempebegeistra for at nå måtte vi bare sende våpen og greier og greier. Det er jo det de holder på med i militæret. Ok, jeg må jo si at jeg ble veldig overraska over en sånn på en måte krigslyst blant de aller fleste politikerne. Det var altså ett unntak, og det var altså at det var en representant for partiet Rødt som da mente at her måtte på en måte partene heller følge FNs oppfordring om å samles ved forhandlingsbordet. Men nei. Her var det da en voldsomt engasjement for at her må vi altså støtte stakkars Ukraina, som nå blir angrepet av Russland. Og de er jo helt uskyldige, og her må vi jo selvfølgelig bare trå til og støtte de alt det vi kan. Så flott, ikke sant? Men altså, det gjelder her om å ikke bli altfor nærsynte og på en måte bare fokusere bare på liksom en isolert problemstilling, som om det er isolert for resten av verden. Fordi dette inngår i en helt annen, større sammenheng. Og at hvis en ikke kan se den sammenhengen, så kommer en altså ganske skjevt ut på hoppkanten, som de fleste gjør i denne sammenhengen. Hvis du kun ser denne isolerte konflikten, og kun på en måte svelger det propagandascenarioet som nå media koker opp, og som da består i at det er liksom en gal mann som befinner seg i Moskva, og han heter Putin, og han skyr ingen midler, og han skal nå i gang med denne her imperialistiske krigen, som skal liksom være sånn slags gufs fra fortiden. Vi trodde vi liksom hadde sluttet med sånt, ok? Så han må settes på plass. Og han minner da forferdelig mye om en mann som har hatt tidligere i historien, som da heter Adolf Hitler, og som òg ble brukt for å skremme folk fra sans og samling, og klarte da å skape en verdenskrig ut av det der. Så det er jo da spørsmålet om det er det vi står overfor. Og det var altså én som var i stand til å kunne holde hodet kaldt i den debatten, og det var altså en fredsaktivist som da heter, hva er det, jeg må nesten skrive det opp her, Marielle Leran heter hun, og ble presentert som fredsaktivist. Og hun sa noe veldig fornuftig i denne sammenhengen, og hun uttrykte egentlig ikke sine egne meninger, men hun bare brukte da talerstolen til å sitere den ukrainske forsvarsministeren, som da sier det at dette er NATO sin krig mot Russland. Ok. Sånn at det er ikke Russland versus Ukraina. Nei, det er NATO som betyr det, altså alle de vestlige allierte som nå går i krig, som nå forbereder seg på muligens nettopp en storkrig mot Russland. Ok. Så det var det ene hun siterte. Det andre hun siterte, var da en rådgiver til de tre siste presidentene utenom Biden. Det er visst ikke noe vits i å gi råd til ham, men ikke sant? Og som da sa at dette er opptakten til tredje verdenskrig. Så hvis det er det scenarioet som vi står overfor, så må vi se dette i en mye større sammenheng enn å bare se på at vi her står overfor en helt isolert konflikt, og at nå må Norge bidra med brannslukking, og at vi her må vi hjelpe ukrainerne til å kunne stå mot presset fra Russland her. Ikke sant? Og det kan se liksom veldig riktig ut hvis du liksom virkelig er i stand til å kunne se denne konflikten isolert. Og så kan du da selvfølgelig òg begynne å undre på, ja, men hvor har Norge vært i alle de andre landene rundt forbi i verden som nettopp òg har vært i en lignende situasjon? Hvor var Norge i Ungarn i 1956, når Sovjet invaderte, eller når Tsjekkoslovakia ble tatt, osv.? Og den listen over, hva skal du si, imperialistiske framstøt, ikke minst fra USA sin del gjennom historien, er jo lang som et ondt år,
enkelt og greit. Så nå plutselig, nei, nå er det Ukraina for alle pengene, ikke sant? Det er som om det er et land som vi knapt har hørt om før liksom media begynner å gi all oppmerksomhet til dette. Så det er jo media som på en måte styrer vår oppmerksomhet her, og vi står veldig overfor informasjon som vi i veldig stor grad har liten mulighet for å kontrollere. Sånn som når hun der, Ine, hva du heter for noe? Ine Eriksen Søreide, som har tidligere vært forsvarsminister for Høyre, når hun da liksom skal trekke fram i denne debatten et bilde av en boligblokk og si, ja, se her, se hva russerne har gjort, de har bombet denne boligblokken, ikke sant? Som om det liksom skal være et bevis, ikke sant? Det kan være et bilde av absolutt hva som helst, ikke sant? Altså, det blir jo helt patetisk, ikke sant? Så her har vi også et problem som gjelder for all krig, at det første offeret i en krig, det er sannheten. Og det gjelder selvfølgelig også nå, at vi nå utsettes for et massivt, hva skal du si, propagandatog her, for å på en måte fremstille denne konflikten, og bruke den metoden som er brukt gjennom hele historien, som da heter splitt og hersk, og som da handler om å sette grupper og land og folk opp mot hverandre, og skape en konflikt, og la de på en måte begynne å bekjempe hverandre. Og så på den måten så kontrollerer du begge parter. Ok. Så den oppskriften, den har vært brukt i lange tider, og tingen er den at hvis det virkelig er sånn at vi står overfor 3. verdenskrig, så handler det da om å prøve å trekke litt lærdommer av forrige krig, og prøve å forstå, ja, hva var det den egentlig gikk ut på? Og da er det altså et viktig prinsipp som heter å følge pengene. For det er at hvis en begynner å stille det spørsmålet, liksom, ja, hvordan fikk Hitler råd til å drive denne krigen? For det, altså, krig, det er dyrt. Ikke sant? Hvor kom pengene ifra? Fordi at Tyskland var i 1930-årene fullstendig økonomisk ruin som de prøvde å komme seg på beina etter at de tapte Første verdenskrig. Ok, så hvor kom pengene ifra? Jo, pengene kommer da fra en overinternasjonal bankelite som har spesialisert seg på å finansiere begge sidene av en krig. Det gjorde de i Napoleonskrigen, og det har de gjort ned gjennom historien, og har enorme økonomiske midler til rådighet. Og det er de som da finansierte den russiske revolusjonen for da å bygge opp en militærmakt i Sovjet, og det var også de som da finansierte Hitler for at han skulle kunne bygge opp en militærmakt, og så videre. Så på den måten så ble det da skapt en trifrontskrig under 2. verdenskrig, og hvor da USA kommer da inn som den reddende brandslukkende brandmannen her på slutten og slukker denne krigen og går av med seieren, og da ender med at USA blir verdens supermakt etter 2. verdenskrig, pluss at de fikk med seg enorme ressurser fra Europa og så videre, og som på en måte styrker deres maktmessige posisjon i det geopolitiske bildet. Okay. Så det er sånn, etter min mening, de store linjene av hva egentlig 2. verdenskrig handler om, at det var en ommøblering av verdenskartet, og da for å nettopp sette USA som ledende stormakt i verden. Så hvis en ser enda større perspektiv på historien, så vil en se det at maktens sentrum har alltid bevegt seg vestover. Så makten har opprinnelig vært i Kina, og så til videre til India, og så videre til Midtøsten, og så til Romerrike, og så Europa, og så til England, og så videre til Amerika. Det har vært den historiske utviklingen av stormaktssentrumet i verden. Så da kan vi begynne å spørre, ja, hva skjer nå hvis det er at makten skal gå videre mot Vesten? Hvor havner du da hen? Ja, da havner du da i Kina, enkelt og greit. Og at det er mulig at utfallet av 3. verdenskrig kan nettopp bli at det blir kineserne som skal da være denne her brandslukningseffekten, sånn at etter at de motsetningene som har oppstått i den vestlige verden, når da den vestlige verden er lagt i ruiner, så kommer da Kina inn som den reddende brandmannen og på en måte nettopp plasserer seg i sentrum av verdensbegivenhetene og blir fremtidens nye supermakt, og som da inngår i det som er det overordnede målet her, er på en måte One World Government, altså det som heter The New World Order, eller en ny verdensorden, og at det er det som er på en måte det store bildet her av en radikal ommøblering av verdenskartet. Sånn at her snakker vi ikke om en helt isolert konflikt. Dette er antageligvis bare på en måte fengheten som kan få denne konflikten til å eksplodere på samme måte som skudden i Sarajevo i 1914 som startet Første verdenskrig, på samme måte som invasjonen
av Polen i 1939 startet 2. verdenskrig. Så det er mulig at det er det scenariet som vi står overfor. Selv om jeg må jo si at jeg hadde forventet at det var Midtøsten som skulle bli på en måte der det ville eksplodere, ved at Israel ville på en måte hive bomber på Iran, og så ville på en måte Russland og Kina alliere seg med Iran, og så ville du på en måte ha en stor konflikt. Det var det som jeg rent faktisk trodde, men det kan altså godt være at det rent faktisk kan ta feil, tenkte jeg. Så det kan godt være at det er som denne rådgiveren for 3 amerikanske presidenter nettopp sier, at dette er opptakten til 3. verdenskrig. Dette er ikke noe hyggelig scenario på absolutt ingen måte, og som da på en måte er en kontrast til å, liksom, være optimistisk og se at nei, nå går vi gjennom en enorm transformasjon, alt blir flott og så videre. Så det kan godt være at det vi står overfor er rett og slett at de som trekker trådene her forbereder seg på en stor krig, og hvor det som skjer når da Russland vil da søke sine allierte, og det kan nettopp være at de får, at de som allierer seg med Russland blir da den arabiske verden, og det blir da Kina som allierer seg. Og da har du da plutselig en enormt megastor konflikt som da kan danne grunnlaget for 3. verdenskrig. Ja, langt fra et hyggeligt scenarie. Så jeg tror det er det dette handler om, og jeg synes det er veldig skremmende hvordan disse politikerne i dette programmet, at de var så nærsynte at de kun på en måte kan se dette som en isolert konflikt. Men antageligvis er jo da de fullstendig fjernstyrte av World Economic Forum og de som egentlig styrer og trekker trådene bak kulissene, så egentlig så er dette bare et dokketeater av politikere som på en måte følger ordre, og som enten er fullstendig hjernevaskte, eller rent faktisk er klar over hva slags agenda vi står overfor, og at de på en måte spiller rollen sin rimelig bra her. Så det at de har et sånn et på en måte isolert fokus, og da følger selvfølgelig da, altså media, de følger opp, Og på en måte skal se på dette som å lage dette splitterherskmønstret av at nå er det altså denne forferdelige Putin som nå skal med, er liksom den nye Hitler som vi nå skal på en måte rette vår hat og vår frykt i forhold til, ikke sant? Så dette er på en måte det samme oppskriften som er blitt brukt i lange tider, og det var samme som ble brukt under 2. verdenskrig. Så tingene der at at vi vil jo da uunngåelig bli sugt inn i denne konflikten, og at det er på en måte umulig ikke å ta stilling. Og så kan du si at folk, ja, men skal vi ikke sende våpen til Ukraina? Jo, vi må på en måte egentlig, vi er allerede part i saken, fordi vi er medlem av NATO, og derfor så er vi på en måte i del av den ene stridende part her. Og at Norge som en sånn relativt strategisk posisjon, som på en måte har kystlinjen ut til Nordsjøen og naboland til Russland. Vi har antageligvis gitt den samme muligheten til å liksom erklære oss som nøytrale, som enkelte land klarte under en verdenskrig, som for eksempel Sverige og Schweiz. Men uansett, så på samme måte som at når for eksempel tyskerne angrep Norge i 1940 under en verdenskrig, så ble det, altså det ble ikke mulig å liksom innta det store perspektivet her og se at, hei, men se, kan dere ikke se at dette er splittet hersk, dette er to grupper som egentlig, som egentlig aldri har lyst til å gå i krig med hverandre, men som blir satt opp mot hverandre, fordi det er krefter bak her som på en måte klarer å manipulere det politiske spillet i den retning og skape disse konfliktene. Så på den måten så har vi på en måte ikke noe valg, vi blir på en måte sugt inn i denne konflikten, og det eneste som kan stanse det, det er hvis det er tilstrekkelig mange mennesker klarer å gjennomskue dette her, og se at dette er altså politikere som på en måte, som selvfølgelig ikke skal stå i frontlinjen her, men som da trekker på en måte millioner av mennesker ut i krig. Så det eneste måtte være hvis kunnskapsnivået kunne bli tilstrekkelig høyt til at folk gjennomskuer dette her, og at soldatene rent faktisk nekter å være med opp i denne krigen. Som bror min kommenterte, the war broke up, but nobody showed up. Det ville være det optimale her, at menneskene ville bare ryste på hovedet, så jeg vet ikke om jeg orker ikke dette maktspillet lenger. Fordi det er realiteten, kun en håndfull mennesker som styrer verden som en søveflokk. Og det har de gjort i tusenvis av år. Og fordi vi ikke på en måte klarer å gjennomskue den rent faktisk, den konkrete konspirasjonen som foregår. Ja, jeg gjentar, det er en konspirasjon.
Så det er ikke snakk om å være konspirasjonsteoretikere, men det er snakk om å være konspirasjonsrealister i den forstand å innse at det er en skjult makt som styrer denne verden, og at det som foregår på den politiske scenen er dokketeater, og at det blir trukket i trådene bak kulissene. For de som ikke ser det, de er relativt forholdsvis blinde og er ekstremt naive, enkelt og greit, og uansett hvor mye samfunnsfag og vitenskapelige kunnskaper de måtte ha i bakhovet sitt, så hjelper det ingenting for å ikke kunne se det helt åpenbare, det som skjer i det politiske landskapet. Så politikken er rett og slett bare maktens underholdningsavdeling. Ok, så hvor er vi henne nå, ikke sant? Så det er klart det, at det, ok, så kan du si, ja, hvordan kan vi forberede oss på krig, ok? Så det, jeg vil jo si at det, rent konkret, så vil jeg følge noe av dataverdens viktige prinsipper som heter backup. Og derfor så kan du si at en bør gjerne tenke litt under hva, hvordan kan en være forberedt på hvis det er at det plutselig ikke er strøm lenger, hvis plutselig infrastrukturen i samfunnet bryter sammen, da bensinstasjonene virker ikke, matbutikken er stengt og så videre. Ja, hvor godt forberedt er du på et sånt scenario? Så da vil jeg jo si at det gjelder med å ha backup, det vil si altså skaff en gassoven sånn at du har en alternativ varmekilde. Har du vedoven og du har et godt lager med ved, enda bedre, ikke sant? Og hvis du da har et matlager, som jeg vil si at noe av det viktigste i et sånt matlager er hele korn, det vil si altså ris, hirse, altså kornsorter og bønner. Så hvis du har ris, korn og bønner, så har du på en måte fullverdig protein som du kan leve på i veldig lang tid, og så kan du altså supplere med litt sardiner som kan være bra lagret i lang tid, og andre ting som du kan supplere, det som kan utgjøre grunnstammen i et sånn en overlevelseskosthold. Så der går det an å tenke gjennom hva ekstra mat kan du ha på lager. Jeg husker det at farmen som opplevde 2. verdenskrig, han sa det at det var bare det første året av krigen som var vanskelig. Fordi at du brukte et år på å skape nettverk. Det vil si at du fant ut hvem var det som kunne skaffe gummistøvler, hvem var det som hadde sykkeldekk, hvor kunne du få illegalt smør, og så videre. Og på den måten så overlevde de krigen ved at det norske folk, de holdt sammen, de bygde nettverk, og de hjalp hverandre i veldig stor grad. Så det er klart at det er nettopp det vi må ha, hvis det er at det på en måte samfunnet bryter sammen, og at vi plutselig skal befinne oss i en krigstilstand, og det er liksom ingenting som virker lenger. Internett virker kanskje ikke. Alt er propaganda. Ikke sant? Da gjelder det om å stå sammen. Da gjelder det om å på en måte ha, bygge og skape nettverk. Og på en måte ha på en måte en backup til å kunne klare seg gjennom vanskelige tider. Så det er på en måte det skrekkscenariet og det skremmende scenariet her. Og det er sånne ting som jeg egentlig ikke liker å tenke på. Sånn var det sikkert også i 2. verdenskrig. At folk visste, ja, det var han Hitler, han bygde opp hæren sin, det ene med det andre. Men det kom jo ikke til å skje her. Det var jo sånn de tenkte i 1939. Og at de som på en måte advarte mot Hitler, og de som nettopp sa, her må man ruste opp for å på en måte forhindre invasjon. Så de ble jo på en måte liksom litt ledd av og latterliggjort, og det var ingen som ville liksom egentlig høre på de, for det var dommedagsprofeter og de pessimistene og så videre. Så jeg liker jo på en måte ikke å være på den siden, for det er klart at det er mye bedre å komme med gode nyheter, sånn som folk liker å høre, ikke sant vel? Men altså, når jeg ser på dette programmet der på debatten og den krigslysten som disse her politikerne strålte ut av øynene på dem, det var rett og slett skremmende. Å se den nærsyntheten av at de på en måte har ingen problemer med å trekke Norge inn i en sånn en enorm stormaktspolitisk konflikt her. Og liksom så naivt å tro at hvis vi sender våpen i stor stil til Ukraina, ja, så er vi en del av konflikten. Og at vi da, det kan liksom det å bli uvenner med den russiske bjørnen, det kan altså få konsekvenser. Og det kan godt være at disse her våpene som vi da har sendt, de kan vi da risikere å få tiddobbelt tilbake. Ikke sant? Det er et sånn boomerang-effekt med lite hyggelig utkomme. Så det var altså litt av de tankene som jeg har med omkring situasjonen i Ukraina, og på en måte konklusjonen min er det at det gjelder om å ikke se alt for isolert på denne konflikten, fordi den inngår i en større sammenheng. Og da var det altså hun som het, nå husker jeg ikke det heller igjen, det var Marielle Leran, hun traff spikeren på hodet og sa det veldig, veldig presist, og bare ikke ved å uttrykke en mening i gang, men bare rett og slett sitere
altså den ukrainske forsvarsministeren som sier at dette er NATO sin krig mot Russland, og videre at en amerikansk rådgiver til tre presidenter sier at dette er opptakten til tre verdenskrig. Så jeg skulle selvfølgelig gjerne ønske å ta feil på dette punktet, og så kan du si, ja, hva forutsetninger er for oss å snakke om disse tingene? Jeg er jo ikke samfunnsviter. Jo, altså jeg har faktisk et universitetsfag bak meg i samfunnskunnskap. Jeg har vært politisk aktive i min ungdom og så videre. Så jeg har rent faktisk en viss peiling på politikk. Og så har jeg da, om ikke akkurat svart belte i konspirasjonsteorier, men i hvert fall ikke kvitt belte, så jeg har en viss peiling på konspirasjonsteorier som da handler om, som ikke er konspirasjonsteorier, men som er kritisk samfunnsanalyse, og som da handler om å på en måte løfte blikket ut over på en måte den propagandamaskineriet, og på en måte se på en måte de geopolitiske begivenhetene i et litt større perspektiv, og se det som er det overordnede agendaen her. Så du kan se at min kompetanse, eller mitt perspektiv, handler om at jeg ser på en måte, inntar på en måte et annet perspektiv enn den nærsyntheten som er til stede fra de som på en måte bare svelger den propagandaen som kommer ut av TV og aviser og så videre. Så det er på en måte derfra at jeg uttaler meg ved at jeg på en måte ser det fra et annet perspektiv. Så, og det bør den gjøre i de fleste sammenhenger, og nettopp det, og hvis vi skal lære av historien, så handler det nettopp om at det gir en anledning til å kunne se tingene i et større perspektiv, og nettopp i dette tilfellet med 2. verdenskrig, hva skjer hvis du følger pengesporet, ikke sant? Hvis du ser på ja, hva var det som var den egentlige agendaen her. Så vi er jo, den menneskeheten er en veldig dysfunksjonell rase, i hvert fall hva gjelder den hvite mannen. Når det gjelder vestlig sivilisasjon, så har vi en totalt selvdestruktiv og dysfunksjonell levemåte. Altså jeg leser nettopp, han som heter Weston Price, som da har studert naturfolk, og som har levd i tusenvis av år. Så har de levd på en måte i fullstendig harmoni med naturen, og har samfunn som er helt uten sykdommer, helt uten kriminalitet, og har høy moral og det ene med det andre, sant? Eller de har på en måte samfunn som fungerer, mens vi har på en måte laget et slavesamfunn hvor det er på en måte nettopp splitt og herske, hvor det er klasseforskjeller og religionskriger og det ene med det andre, og som er på en måte laget med design for å på en måte nettopp kontrollere folk ved å lage alle disse indre motsetningene i samfunnet, som forhindrer oss i å på en måte leve i harmoni med naturen, leve i harmoni med hverandre og så videre. Så på den måten så er vestlig sivilisasjon ekstremt dysfunksjonell og selvdestruktiv. Sånn, vi ødelegger naturen, og vi ødelegger hverandre gjennom endeløse kriger og så videre. Så det er jo på en måte bare, ok, dette er antageligvis nettopp en evolusjon, eller en utvikling, sant? Ok, da kommer jo, også liksom vitenskap og teknologi og Beethovens symfonier ut av dette her, og fantastisk kunst og litteratur og det ene med det andre. Så det er jo liksom noe av de positive sidene ved vestlig sivilisasjon, men altså de negative sidene, det er det at det er en enormt destruktiv sivilisasjon som nettopp utslette seg selv, og som i siste ende naturen egentlig vil utslette, fordi at naturen har på en måte en viss intoleranse for hvor på en måte unaturlig det går an å leve. Ok, så det var liksom sånn, litt sånn dagens tordentale her, og så jeg tror at altså, hvis det er at denne her krigen der borte eskalerer, så kan det nettopp være at vi står overfor et mye mer alvorlig scenarie enn det som disse politikerne egentlig ga uttrykk for, og at det handler om ikke bare å se dette som en isolert konflikt, men del av en større helhet. Så med disse ord, så ha en fortsatt fin dag. Ja, ha det.